Allerede I 1908 ble fotballen satt på programmet I Fet idrettsforening. Det ble da benyttet baller laget av papir og flis, da fotballer slik vi kjenner de I dag var svært vanskelig å oppdrive. I 1912 ble Fet fotballklubb stiftet, og senere samme år ble det enighet om at disse to klubbene skulle sammensluttes I Fet idrettsforening. Baneforhold var på denne tiden vanskelig, og en måtte vente til etter slottånda før en fikk leie bane på Nærdrum. I 1928 ble det slutt med alt som het fotball til fordel for friidretten. Fra 1931 begynte noen å sysle med fotballen igjen og spilte seg stadig bedre. Junior- og guttegruppen var også godt etablert fra 1934. I 1936 ble det anlagt bane på Fedelandet ved hjelp av sand fra Fetsund lenser og et lag med valset kullslag på toppen. Først etter at banen hadde blitt planert på nytt etter krigens herjinger, nærmere bestemt den 25. september 1946, ble åpningen av Fedelandet et faktum. Etter krigen fikk også håndballen en oppsving, og det var naturlig at også Fet idrettslag startet opp denne sporten. Lagets damer spilte I kretsserien fra høsten 1945, og I 1947 startet herrehåndballen. Det var store utfordringer, først og fremst på grunn av baneforhold. Treninger og kamper ble gjennomført utendørs på gress og på asfaltbaner. På midten av 60-tallet ble det bygget haller rundt omkring, og I 1967 tok årsmøtet for første gang opp behovet for idrettshall I Fet. Brev til kommunen ble sendt, men først I 1979 kom hallen under behandling I kommunestyret. Fet idrettslag foreslo at alt grunnarbeid skulle utføres på dugnad. Hallen medførte et stort oppsving for håndballen I Fet, og allerede I 1985 var herrelaget å finne I landets høyeste divisjon. Tilstrømmingen til hallen økte utover 80-årene, og hallen ble brukt av andre lag og til andre formål. Dette medførte lekkasje og utslitt gulv, og garderobene måtte stenges. Etter flere kamper ble hallen utbedret, og I 94-95 var taket I Fethallen skiftet. Gjennom snart 120 års virksomhet har utallige vennskap blitt knyttet I Fet idrettslag. Mange for livet. Dette håper vi vil fortsette også I årene som kommer.